Skål for kokkene. Ja, skål. Skål for kokkene. Veldig god mat. Ja, kjempe, kjempe. Er dere klare til å spille verdens morsomste brettspill? Ja. Oi. Ta-da! Det som gjør dette her så morsomt, det er at vi spiller med realitetsregler. Oi, realitetsregler. Okay. Hva er det for noe? Kul. Det er kort. Kjempe. Oi. Starter du med 200 penger, og så har du 300 i gjeld. 300 i gjeld. 300 i gjeld. Sånn. Sånn. Oi! Oi, nice! Er det bra, det? Ja. Okay. Starter du med dette? Alle de? Og... Oi, ok. Det er... Ja, dette er bra. Oi, oi. Det er kanskje litt urettferdig, eller? Nei, det går fint. Nei. Vi må bare jobbe litt hardere for å lykkes. Ja, det må Men sånn er det med realitetsreglene, vet du. C'est la vie. Yes. En terning til deg. En terning til deg. Også denne spesielle terningen er til deg. Den går bare opp til 3. Ja. Det stemmer det. Din går bare til 3. Får jeg det minste begynne her, eller? Får jeg begynne? Ja, det blir 3.376.000, det. Men du kan jo pante noen boliger eller noe sånt, da. Å oh, nei, du har kanskje ikke etablert deg enda helt. Men du kan jo bare låne meg da. Nei, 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 det er ikke noe veldig dette her. Du må kaste igjen da. Greit. Ja! Prøv lykken! Ja, ja, ja. Du må ta fra den bunken. Ja, du okay. må kjøre på. Ja. Du skader foten i arbeidslykke. Hopp over 19 turer mens du står i vent. Altså, vent i helsekø. Dette gidder jeg ikke. Nei, men vent, du kan jo bare kjøpe deg ut av det! Ok. Ja, med 10.000 penger så kan du bare fikse foten privat. Eller, hvis du har jobb med privat helseforsikringskort. Yes, det er den, det. Har du det, eller? Ok, Fredrik, der er din tur.